Ja, og ved hjelp av Kontur hjelmkamera så presenterer jeg en ny reisekviss rett ved E47 mens en eller annen fra Hells Angels kjører forbi. Jeg ikke i Irland. Jeg ikke i Skottland. Men jeg veldig nære Skottland. Det bare bytter ut for eksempel TMK. Hvor jeg da? Jo. Skottland. Faktisk. Snart kommer en ny rebus.